Da tror jeg du er med oss, Anders Bjartnes fra Oslo, og du er jo redaktør for Energi og klima og for utgivelsene til Klimastiftelsen. Og du har jo brukt de siste ukene på å følge med på hva som skjer internasjonalt når det gjelder dette med å skulle omstarte økonomien etter koronakrisen. Og der er det mye spennende på gang, så jeg gleder meg til å høre hva du har å fortelle. Det er jo veldig dramatiske endringer som skjer i energimarkedene nå, som er utgangspunktet for denne her lille presentasjonen jeg skal gi. Og jeg tror vi skal starte med noen tall fra det internasjonale energibyrået, fra IEA, som kom i forrige uke, og som viser hvor store endringer de ser for seg i forbruket av kull, gass og olje i år. Og det de spår da, er at oljeforbruket kommer til å falle med 9%. Kullforbruket med 8% og gassforbruket med 5% i år. Samtidig så sier de at, veksten i fornybar energi den vil fortsette også i inneværende år, fordi at det bygges sol- og vindkraftverk som kommer på lufta. Og når de er bygd, så produserer de strøm, og det betyr at fornybarandelen i kraftforsyningen blir høyere enn noen gang tidligere. Så bare hvis du kan alle se grafen nå, den er med, da ser vi disse her søylene som jo viser da at det er nedgang for kull, olje og gass, og en opptur for fornybar energi. I Europa er dette enda klarere. I april i år så var CO2-utslippene fra kraftproduksjonen i EU ned 39%. Mot i fjor. Mindre kull, mindre gass, mer fornybar energi og selvsagt mindre forbruk på grunn av koronastrengninger. Kraftforbruket det gikk ned ca. 15%. Det var 15% lavere i april i år i Europa enn det var i fjor. Og samlet i det globale bildet så venter IEA en nedgang i CO2-utslippene på 8%. Det betyr at utslippene i 2020 er tilbake på samme nivå som i 2010, altså 10 år tilbake. Men så er spørsmålet da om disse her store endringene vi nå ser på grunn av koronakrisen vil vare ved, eller om dette om vi bare får en sånn tilbakegang eller en retur til situasjonen som vi hadde før krisen, som det har vist seg at det har vært etter mange andre økonomiske nedganger. Og da blir spørsmålet, får vi en grønn omstart eller får vi en fossil respons? Og her er det mye gode folk nå rundt omkring i verden som ser på dette, og jeg skal vise en graf fra Climate Action Tracker som har laget et notat som de ga ut i forrige uke før den såkalte Petersberg-dialogen i Tyskland. Hvis dere ser på denne grafen her, så ser dere hvordan de har beregnet hva slags utfall vi kan få fremover avhengig av den politikken som føres. Hvis vi får en fossil respons, så mener de at vi kan få økte utslipp i forhold til en sånn business as usual situasjon som vi hadde foran koronakrisen. Og graden av grønnere respons betyr hvor vi vil være hen i 2030. Ser de grønne søylene på den grafen der, så ser dere hvordan en svak, middels og sterk grønn respons vil føre utviklingen fremover. Og det handler om i veldig overordnede termer om å vri investeringene fra fossil energi til forskjellige typer grønne løsninger. Det handler om å gjøre riktige ting, men også om å unngå å gjøre feil ting. Og så kommer det da veldig sterke signaler nå fra toppledere i Europa og fra ledere i internasjonale organisasjoner om at det nå gjelder å få til en ordentlig grønn omstart som peker i riktig lei da. Det er fra FN-sjefen Guterres, fra IEA-sjefen Birol, fra sjefen i det internasjonale pengefondet, fra Angela Merkel, fra EU-kommisjonens leder von der Leyen og fra Boris Johnson. Det er ganske tydelig, eller jeg vil si entydige signaler, også fra store deler av det europeiske næringslivet. Og det er ikke noe tvil om, etter mitt syn, at Europa kommer til å gå denne veien. Rundt omkring i verden er bildet mer broket. Men det kommer positive signaler fra Sør-Korea. Hva som skjer i Kina er mer uklart. Der er det mye som tyder på at det kan komme en mer svart respons, i hvert fall i første omgang. Og i USA så ser vi jo at Trump er opptatt av å støtte oljeindustrien, men hvis Biden vinner valget til høsten, så kan det bli en
veldig annen kurs i USA også. Så bildet globalt ikke entydig, men vi må huske på at det har vært en ganske kort periode siden koronakrisen slo ut. Signalene i Europa derimot helt klare. Det kommer til å bli grønne krisepakker i mange land og fra EU fremover. Og så hvis vi da ser litt på hva slags type tiltak som foreslås, så også dette ganske samstemt. Enten det EU-kommisjonen, det IEA-sjefen, internasjonale ekspertgrupper eller hvem det som kommer med råd. Det handler om at politikken må sørge for å levere både på økonomiske og klimamessige mål, altså at man må se etter ting som kan gi sysselsetting og samtidig gi positive såkalte co-benefits. Altså for eksempel at elbiler kutter lokal forurensning, eller at støtte til energieffektivisering i kommunale boliger både gir arbeidsplasser i byggebransjen og tar ned energikostnadene for folk med lave inntekter. Dette er ting som disse ekspertene peker på. Og hvis vi da kan bare ta oppsummere fem punkter da, som var rådene fra en ekspertgruppe på Oxford Universitetet, med blant annet Joseph Stiglitz og Nicholas Stern, så sier de: invester penger i ren infrastruktur, altså fornybar energi, energilagring, hydrogen, modernisering av kraftnett og CCS, karbonfangst. Invester i mer energieffektive bygninger, bedre isolasjon, oppvarming. Invester i opplæring og utdanning av folk. Invester i å restaurere økosystemer og i et mer klimavennlig landbruk. Og invester i ren forskning og utvikling, altså i det vi kaller for clean R&D. Dette her jo overordnede ting som må tilpasses ulike land, og som vil være ulikt i ulike deler av verden. Men retningen på dette er det de anbefaler i en analyse som de har lagd ved hjelp av å ha gjennomført en stor sånn spørreundersøkelse blant eksperter i mange, mange land over hele verden. Så dette peker etter mitt syn i retning av at vi vil komme til å få politikk i mange deler av verden, i alle fall i Europa, som gir positive tegn med tanke på en grønn omstart. Og avslutningsvis så vil jeg plukke fram et par ting som falt i beroll. IEA-sjefen skrev i et innlegg forleden, fordi han har jo holdt på med dette nå i mange år, og har sett på hvordan krisetiltakene som ble satt i verk etter finanskrisa for 10 år siden, hvordan det slo ut. Og han skriver at da, altså i rundt 2010, da, så var sol- og vindenergi fortsatt ganske umodne teknologier som trengte støtte og subsidier for å komme i gang. Det ble gitt i Europa, særlig Tyskland. Det ga et veldig løft til to teknologier som da var umodne, men som nå kommersielt lønnsomme og konkurransedyktige stort sett over hele verden. Og to teknologier som kan ha samme rolle nå, mener Birol, og som trenger tilsvarende drahjelp og støtte fra myndighetene, det er batteriproduksjon, altså produksjon av batterier som kan bidra til å elektrifisere transportsektoren. Og det er hydrogen, som da kan brukes på mange sektorer for å få ned utslipp der det er krevende å gjøre det. Og det kan vi la være et hint til Norge avslutningsvis. Altså batteriproduksjon og hydrogen, det er teknologier som kan bidra til at vi får en grønn omstart som gir vesentlig lavere utslipp i 2030 enn vi ville hatt uten den politikken og uten krisepakkene i lys av koronakrisen. Men det var jo en veldig fin og konkret avslutning, Anders Bjartnes. Og du holder jo på å skrive et litt notat om akkurat det du snakket om nå, og det gir vi da ut på klimastiftelsen.no. Tusen takk skal du ha. Da setter vi strek for dette webinaret og denne klimafrokosten.
Og senere i dag så sender vi jo da ut opptak fra alt det som har blitt sagt der i dag. Hjertelig takk til Kavlifondet som støtter oss også denne gangen, og som med oss på laget neste gang, det 4. juni. Da skal vi ha en ny klimafrokost i Oslo om et tema grønn ammoniak, den nye store klimaløsningen. Og takk til kollegaene mine som har vært med her i dag, og til alle innlederne som har bidratt med kunnskapsdeling og refleksjoner. Og så må jo bare den offentlige samtalen om dette fortsette. Her er man ikke ferdig snakket, men vi har jo begynt å gå inn i en veldig viktig lom, som dreier seg om å få til en grønn omstart. Det er det man trenger nå. Hjertelig takk.